Ja, da vi klar for avgang fra parkeringsplassen og skal innover i Søndre Blefjell. Og så kjefter han på et eller annet. Det kommer noen borti der, så da får jeg slå her, og så får vi starte å gå. Og her er ruta vår. Og det er 3 dager med 2 overnattinger. Vi starter da her nede ved og i nærheten av Elgkjønn. Der har vi valgt en sti som går helt tett forbi Skrubbenattkjørnet. Og det kjørnet, det vannet, det er altså det her. Da kan man begynne å lure på hva som markeres på kartene. Det er ikke mye fiskevann i hvert fall. Her er altså vi kampert da, eller vi kamperer, det er fint her. Så i morgen antageligvis så drar vi videre innover den veien der. Men nå skal vi nyte kvelden og natta her da, og kose oss. Ja. Nå skal vi lage litt sånn smågodt. Han har jo fått noe kuler i fatet sitt der borte da. Men nå skal vi koke vann, det vil si det vannet der. Jeg har kokt kaffe, det vannet der, det skal jeg ha til potetmos. Jeg skal ha. Og så skal vi siden legge pølser i vann, og så blir det noe pølse, sånn at det er pølse og potet mot meg, pluss kaffe som jeg har, da. Men han klarer seg vel med pølse, han tenker jeg. Det er godt nok det foreløpig. Han skal få noe mer snadd i siden, da. Da gjør jeg det sammen. I pølsevannet. Hvor der? Sånn. Nesten halvt, så er pølsene lunka der. Og så tar jeg litt sånn potetmos, glatt smør i da. Det har jeg ikke. Potetmospulver oppi der. Sånn. Oi. Den er varm. Det er dette han har greie på, tror jeg. Han sitter jo og venter der, da. Du skal ha pølse, du. Ja. Jeg skal ha pølse og potetmos. Vi får se hvordan det blir noe ut av dette etter hvert. Det smaker jo mos, selv om det ikke er smør i, da. Nå skal vi se sånn. Da er det monter.
har vi skåla det. Der ligger det mat som du ikke har spist. Pluss det er kommet en del rusk. Han skal grave det ned da. Og da går det utover her. Sånn. Og så tar vi sånn. Ja da, litt av det med ro. Sånn, for å se om kulene går ned etter hvert da. Der. Der er det pølser. Mm. Litt mer åpne med en gang. Sånn. Pølse og kuler, men kulene blir vel liggende, tenker jeg. Dette er pølser som ikke har kjøpt på her i Norge, for å si det sånn. Og det er like gode, men mye, mye billigere i utlandet, da. Skal ikke så langt engang. Jeg var sulten. Det var han da, for han har ikke spist siden i går. Han spiser en gang om dagen på maten om kvelden. Og nå har han jo gått et stykke. Nå var han ekstra sulten. Nom, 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 nom. Åh. Jeg har jo også kokt meg kaffe. Og kaffe, det hører med. Det er godt. Nei, kaffen er ikke noe for deg, nei. Nå spiser han kulene sine også. Oi. Sånn. Det er en fin plass. Men underlaget, det var vanskelig, så jeg vet ikke hvordan det blir når vi skal legge oss i natt. Det er så varmt nå. Det er 30, og godt over 30 grader inne i teltet. Ute er vel i hvert fall 25. Klokka den er 8:30, men sola står oppe, og det er varmt, så jeg vurderer å legge meg ut i natt her, sånn på den madrassen, sånn. Oi. Åh. Åh, det var varmt. Det var varmt, ja. I morgen så blir det helt klart, og da blir det varmt å gå. Og enda varmere på kvelden, tenker jeg, så når det begynner å dra over 30 grader inn i teltet, 25 grader ute, da er det varmt. Så jeg må nok kanskje vurdere også å kjøpe et tarp som vi kan ha med oss på sånne turer som dette her, da. Ikke sant, Monty? Ja. Som sover godt. Ja. Vekte deg nå. Ja, Monty slapper av nå, vet du. Ja. Ja da. Nå skal jeg ut og prøve fisken. Prøve å fiske litt grann. Det er masse små vak her. Det er bare bittesmå knøtt som er i overflata her. Så vi får se da hva det ender opp med.
det veldig grønt, det virker som. Masse grønske som henger på sluket ved hvert eneste kast. Jeg skal prøve å finne en annen plass, tror jeg. Eller vandre litt langs vannet, kanskje. Se om det er noen muligheter da. Det er masse sånne svakan og småtter ut her, men jeg har ikke sett noen sånne sprell som kan virke som det er noen størrelse på. Så da går jeg videre. Ja, her skal vi ha overnatting. Det er mulig kanskje også å tenne et bål ut på den pynten vi ser foran oss. Jeg får se an, det er veldig mye lyng her. Så det er jo egentlig ikke tillatt å brenne bål sånn uten videre da. Man skal ha visse forsiktighetsregler, sånn at det ikke blir brann ut av det, men her er altså teltet. Fint plass, men veldig humpete. Så plassen hans i teltet, den er ikke så god, så han kommer til å ligge ute, tenker jeg. Nå er det en ny dag. Det har vært varmt i natt, og det har vært 14 grader her inne. Jeg tenkte jeg skulle ligge ute, men det har vært så veldig mye mygg. Og det har blitt en del mygg her inne også, da, fordi at jeg har hatt alt åpent på grunn av varmen. Det er 14 grader her inne. Og kameraten her, sånn. Han er jo nå kommet inn, da. Men han har også ligget ute. Ikke ute i mellomgangen. Ja, han lå et par timer ute i mellomgangen her, sånn. Eller ute i fortet. Og så har han ligget resten av natta ute. Der er han der. Men noe sånn, rett før jeg skal stå opp, så har han kommet og lagt seg inn her i forteltet igjen da. Så det er helt blikk ute, helt stille, ikke en sky. Så i dag blir det varmt, tror jeg. Ja. Det er frokosttid. Vi har stått opp. Det er varmt. Det er 4, snart 25 grader ute. Allerede. Her koker kaffevannet. Nå skal det bli kaffe. Det er borte. Det er sånn. Der er matfatet hans. Og det har han jo velta og dratt maten utover, så jeg gravde ned da. Det er sånne urinstinkter som ligger der, tror jeg. Så han var ikke så begeistret for de der kulene, han ville hatt noe spennende, pølse for eksempel, men det har vi ikke nå da. Nå er det klart for pakking her. Og det er ganske så varmt. Ved han der så ligger det som han skal ha i kløven sin da. Og her er alt
alt det andre som jeg skal ha i sekken, pluss teltet. Jeg prøvde å gjøre det så lite og så enkelt som mulig, men det jammen blir en del altså som skal i sekken. Når det gjelder temperaturen nå, klokka er litt over 9. Jeg vet ikke om man kan lese dette her. Det er 24 grader. Det har stått på i skyggen der ganske lenge nå, så det er nok riktig det. Jeg satte temperaturmåleren i sola her tidligere, og da viste det ikke 24, men 39 grader i sola. Så det blir varmt. Så da skal vi altså, når vi har pakket teltet, da skal vi innover den veien der i sola. Men det skal gå det også. Vi får se. Der har vi akkurat rundet Rundevatnet. Kommet oppover her. Det er jo flott utover. Det er flott. Så nå tar vi en liten pause oppe på toppen her. Det er varmt og veldig vanskelig. Vi finner ikke noe sti, så vi må bare gå på kartet her. Og så skal vi vel over der, i den retningen der, til Langevatn. Nå har vi kommet på stien som går langs Langevatnet. Det går bortover her, da. Den er litt tydeligere enn det jeg har sett tidligere. Nå skal vi helt opp i enden der, runde enden. Og der skal det være, jeg vet ikke om det er seter eller et hus, Huldrebua heter det. Vi har jo ikke vært der før, så jeg vet ikke hvordan det ser ut. Vi skal helt opp, runde helt opp i enden. Vi ser av vannet her, da, Langevatnet som vi er ved nå. Der er Langevann vi ser her nede, da. Flott. Flott natur her. Masse tjern. Men det er små tjern, og det drar med seg en del myr da, rundt disse vannene. Men det er fint. Jeg har forlagt båndet til Monty. Enten ligger i sekken, eller så har jeg rett og slett mistet det. Jeg fant det ikke igjen etter jeg hadde pakket sekken da vi dro fra teltplassen. Men han har jo fint da. Han går i forveien og viser vei, for å si det sånn. Litt langt i forveien noen ganger da, men vi ser hverandre, så det går greit. Nå camper vi ved Skinnkjøla, eller Skinnkjøla, jeg vet ikke hvordan det uttales her, ja, men her skal vi ligge i natt. Vanskelig å finne en plass der, det var mye maur. Men der er teltet. Inni der sånn. Humpet det der også, men vi skal vel klare å takle en natt der sånn. Veldig fint her. Så i morgen så drar vi tilbake igjen over der.
det, ja. Da er det frokost, og der koker kaffevannet. Vi har nettopp stått opp, og vi gjør klar for å reise hjem, da. Hatt en veldig fin tur, men ikke noe fisk. Så å holde seg til en sånn turmat, da. Dette er sånn frokostblanding som Real har. Bra takke. Ja, det skal smake. Og han her, han får det der vanlige kjedelige maten sin, da. Jeg har en sånn liten sånn for lure, sånn godterisak, da. Den får ned. Sånn. Så da tar vi og skrur av gassen. Og så skal vi kose oss med litt sånn. Sånn. Da er teltet tatt ned, og så skal dette her inn i sekken. Og det er liksom der det største problemet er. Jeg er glad det ikke regner. Det hadde blitt litt mer komplisert. Vi har vært veldig heldige med turene våre hittil, da. Så nå skal det ned i sekken, og så skal vi dra. Sånn. Da er vi klar for å dra hjemover til bilen. Det er ikke så lang i stubben. Jeg vet ikke hvor lang tid det tar, men et par timers kanskje eller noe. Så vi har hatt det fint. Opphold, ikke fisk, men flott tur. Så vi takker for oss. Ha det. Da går vi.